Hvordan sikrer du en god onboarding av nyansatte i en digital arbeidshverdag? Vet du om GDPR-regelverket er ivaretatt med bruk av manuelle Excel-ark eller interne mapper? Aldri før har behovet for et passende HR-system vært så viktig som i dag. Hverdagen etter pandemien har endret måten vi jobber på. Som følge av at flere nå utfører arbeidet fra hjemmekontoret, har kravet og etterspørselen til gode og digitale løsninger økt betraktelig. De ansatte forventer brukervennlige og skybaserte systemer. Samtidig settes det også et stadig større krav til oppbevaring og beskyttelse av personopplysninger. Som bedrift med ansatte forvalter du store mengder personaldata, og ofte håndteres disse med manuelle rutiner og oppgaver. Det finnes heldigvis en bedre løsning. Et HRM-system hjelper deg med å samle og strukturere informasjonen, og sørge for at du har alt tilgjengelig på ett sted. Da slipper du unødvendige mellomledd, og kan gjøre om manuelle prosesser til verdiskapende arbeid. I BDO leverer vi HRM-systemet FlexHRM. I FlexHRM kan du samle alt knyttet til HR-aktiviteter, bemanningsplanlegging, timeregistreringer og reiseregninger på ett sted. Systemet er bygget opp som ulike delsystemer, og kan brukes hver for seg eller sammen. Vi tilpasser systemet etter dine ønsker og behov. FlexHRM gir deg også en oversikt over sentrale nøkkeltall i bedriften. I et digitalt dashboard får du umiddelbar oversikt over viktige nøkkeltall på en enkel og visuell måte. Dashboardet viser blant annet oversikt over overtid, sykefravær, ansettelsestid og turnover. På den måten kan HR og ledere alltid holde seg oppdaterte, og automatisere prosesser med datainnsamling og presentasjon. Med andre ord, FlexHRM vil gjøre arbeidshverdagen enklere, både for ansatte, ledere og HR-avdelingen. Dersom du ønsker å vite mer om nytteverdien av et HRM-system, fyll ut kontaktskjema under og få en demo av FlexHRM.